Hei! Så hyggelig at vi får lov til å komme hit. Ja, det skulle bare mangle. Hjertelig velkommen. Bor det så mange folk inne? Ja, det bor mange flere enn dette. Vi over 6000 som bor her, og så det 3000 studenter som holder til her fast. Ja. Så det, og så det 150.000 turister her om sommeren, så dette en stor bygdeby. Og alle de turistene kommer i badebukse? Alle de går i badebukse, hele tiden. Så det veldig fint å se på da, som oftest. Men dere har dette, pynt altså. Ja, men skal du se her, har du lyst til å ta en liten runde rundt? Gjerne. Ja, dette første du ser her. Dette Bø, bygdebyen Bø er en internasjonal bygdeby. 72 nasjoner som bor der. Det en, vi jo et friby forfattersted. Idrak en av våre fribyforfattere. Og her det masse som skjer hele tiden i forhold til flyktninger og innvandrere og internasjonale studenter. Jeg tror jeg må gå og hilse på noen. Ja. Her står du en her klar. Ja. Jeg må nesten spørre, har du Sputnik-truse på? Nei, jeg har ikke det. Nei. Jeg bruker ikke det. Og hvem har du i vogna her da? Det yngste mann. Han 10 måneder. Emil Andreas heter han. Det Norges og kanskje verdens snilleste guttunge. Han bøhæring, det det heter? Du, han... Nei, han ikke det faktisk. Han fra Drangedal. Faren fra Sogn. Der har Sputnik gett Riktig. Da gjør han. Vi hilser på Idrak. Her har vi en. Er du en? Du flaggbærer i dag. Hva heter du? Ja, jeg Idrak Abbas, jeg kommer fra Aserbajdsjan. Jeg fribyforfatter i Bø. Hjertelig velkommen til Bø. Men hva egentlig en fribyforfatter? Ja, fribyforfatter en prosjekt fra Icon. Og de som journalister, kunstner, eller forfattere har problem i sitt land. De åpner sin hånd til oss. Vi takker til Bø. Men hva skriver du for noe da? Jeg skriver og filmer veldig mye om korrupt i mitt land. Og det var problem for meg. Og så vi har en andre fribyforfatter fra Bangladesh. De er ni. Det står over hele linja her. Ja, nei, det flere. Tusen takk. Vi har tre fribyforfatter nå i Bø. Kanskje kommer flere. Kanskje det kommer flere. Dere får lykke til. Tusen takk. Nå sier Olav her at vi skal gå den veien her. Ja, jeg har lyst til at du skal være med. Jeg har lyst